Hei, jeg heter Stella, og jeg spiller tennis på Stabekk. Helt siden jeg har vært liten, har jeg alltid likt å være i aktivitet. Jeg har gått på mange forskjellige aktiviteter, som turn, fotball og ballett, men har funnet ut at tennis er det rette for meg. I tennis er det viktig med skadeforebygging. Derfor er det viktig å trene variert. Et av mine forbilder er fetteren min, Kasper Ruud. Han er et godt forbilde, for han viser at det går an å bli god fra et lite land som Norge, og han gir alltid alt. Mitt beste slag på banen er forehand. Et annet slag jeg liker heter drive volley. Der tar du en forehand uten sprett. Mine verdier er fair play, respekt for motstanderen, gir alltid alt, og viljestyrke. Mitt kortsiktige mål er å vinne NM i 14. Mitt langsiktige mål er å bli topp 50 i verden.